Vi mennesker morsomme da, og vi har noen ting felles. Blant annet all egoismen vår. Vi mennesker, vi tror jo alle det at vi senter for all oppmerksomhet på denne planeten. Men der må jeg dessverre skuffe dere. For denne planeten så vi mennesker omtrent akkurat like betydningsfulle som det Sputnik for Kvartfestivalen. Det eneste som skiller oss fra Mavertue at alle har hver sin mobiltelefon. Hva det kommer at vi tror at vi så veldig unike i forhold til alle andre på denne planeten? Bidrar vi med noe ekstra positivt? Jeg tror ikke det. Fjern alle restriksjoner og gi mennesket full frihet. Og hva gjør vi? Jo da, vi går med våpen, vi opererer brøstene våre større, vi opererer pikken vår større, vi dreper naboen, og vi spiser på McDonald's. Det noen grunn til å tro at moder jord avhengig av oss? Det ikke litt overdrevet egoistisk å tro at vi mennesker med vår forurensning kan klare å ødelegge denne planeten? Du skjønner det at alle de stoffene vi slipper ut, de gjør at ozonlaget går i stykker, og så smelter polene, og så blir alt lagt under vann. Og jeg kommer til å tappe penger på strandtomta jeg kjøpte i fjor. Vi tenker bare på oss selv hele tiden. Det ikke fantastisk at vi som kom til denne planeten, omtrent sist av alle, tror at alle andre, planter og dyr, kun eksisterer på vår nåde? Det ingen som har tenkt på at kanskje planeten kunne tenke seg å bli kvitt oss? Personlig så tror jeg det, at hvis jorda hadde vært en slags form for hotell, og menneskene måtte boke inn, da hadde svaret vært, beklager, her det helt fullt. Hva vet vi egentlig om universet? Det sikkert at universet går etter den samme tidsregningen som den vi går etter? Kanskje det vi kaller for 100 år ikke noe annet enn et døgn i universets tidsregning? Eller kanskje enda mindre? Og hva vet vi egentlig om størrelsen? Kanskje det vi synes stort, sånn som jordkloden, i den store sammenhengen ikke noe større enn det hvite under neglen på fingeren din? Og det som vi kaller for universet, ikke noe større enn avstanden mellom to fingre. Og når vi skyter noen opp til månen, kanskje ikke annerledes enn når basiller prøver å komme fra en finger til en annen. Jeg ikke religiøs, men jeg vil likevel komme med en liten lignelse. I millioner av år så levde jorda et sorgløst liv. Men så plutselig ble det angrepet av et livsfarlig virus. Menneskene. I begynnelsen forsøkte jordkloden å fjerne dem med hjelp av jordskjelv og andre katastrofer. Men det nye viruset var seiglivet. Og selv under verst tenkelige omstendigheter klarte det å formere seg. Det var ikke mulig å stoppe dem. For hver som døde kom det 10 nye til. Og det spredde seg over hele kloden. Jorda led av en alvorlig sykdom. Og hver eneste dag ble det klekket ut millioner av nye bakterier. Synes du det for sterkt å sammenligne menneskene med bakterier? Jeg vet ikke. Ta en titt på alle de rassøla nede i Midtøsten som slåss om det de kaller for det hellige land. Hele området ikke noe annet enn en diger, ondartet svulst. Og hvis mennesket bare en mikrobe i en større sammenheng, hvorfor kan ikke det samme skje i vår kropp som det skjer med virus i vår kropp, nemlig at immunforsvaret rydder opp av seg selv? Kanskje et jordskjelv bare jorda som nyser? Vi vet alle det at forskere klarer å fremstille celler som dreper andre celler i kroppen, og på den måten gjør oss friske. Kanskje Bin Laden og Al-Qaida ikke noe annet enn universets svar på kreftforskning. Og hvis menneskene utrydder seg selv, kanskje den store sammenhengen bare betyr at jorda blir frisk. For hvis vi smeller av noen bomber eller dreper oss selv med bakteriologisk krigføring, så vil likevel mange ting på jorda overleve. Og etter noen millioner av år, så vil igjen lufta og vannet være rent. Og det at menneskene har eksistert, vil bare være et svagt minne. Akkurat som det dinosaurene for oss. Og for jorda, så ikke den tiden vi har vært her noe annet enn en litt hard forkjølelse.